Jeg tenker at ikke det noen konflikt mellom bruk og vern. Vi må kunne ha to tanker i hodet på en gang. Både bruke skogen aktivt og kunne også verne der det behov og det trengs. Se på det her da, det jo litt gøy. Det er jo en eventyrskog. Man blir jo litt sånn som når man var barn igjen. Du må nesten bare se opp der. Det her en bekkekløft. Lavlands granbekkekløft, som har svært viktig verdi. Og det jevnt med død ved og stort potensial for krevende arter. Ja, da går vi ikke inn og hogger her. For her det et så rikt biologisk mangfold at vi skal la det stå. Og det området her også mulig for verning. Jeg veldig opptatt av at vi driver kunnskapsbasert skogbruk i dag. Om 20 år så vet vi enda mer og kommer kanskje til å drive på en annen måte. Men det skal ikke hindre oss fra å drive aktivt i dag, fordi skogen en så viktig fornybar ressurs som vi må utnytte.